Gå vekk! Over på andre siden! Dramatisk i Bergen sentrum. Politiet har fått melding om bankran. Store politistyrker med maskinpistoler rykker ut. Et stort område rundt DNB Nord sin bankfilial på Vågsalmenningen blir sperret av. Folk blir bedt om å holde seg på avstand. Inni banken det blitt observert personer med finlandshette og våpen. Men det var ikke et ekte bankran. Midt under innspillingen så ser vi laserkuler inn i banken, hvor hele greiene blir avviklet på grunn av politiet. Du blir jo sjokkert når du er midt under en innspilling for modeller, og så plutselig kommer politiet inn og ligger håndjern på, og det full kjør. It's just a pretend scene. It's fiction. It's not a real bank robbery. We're making a movie. They're all fake. They're all BB guns. None of them are real. Men for politiet var det ekte. De ser alvorlig på hendinger, og at det ikke ble varslet om filminnspillinger på førehand. Nei, det skal jo ikke skje, selvfølgelig. Så det som vi kommer til å se på, det er jo eventuelt hvilken straffeforfølgelse det kan medføre dette. Det er veldig useriøst av produksjonsselskapet å ikke ha informert politiet om at det skal være noe sånn som dette, som gjør at de må bruke sterke ressurser på å komme her og faktisk tro det er et bankran.